Akkurat det jeg heter på Fortnite. Det er den lille fitte. Nei, Blom, lengre ned på videoene, så vedder du. Du er gøyere enn geist. Du slakker fitter. Kommer. Skal bare ta den gave her. Nice. Jeg hører det. Jeg kommer. Ok, Og flere bandits. Herman? Hva slags skin var det du hadde? Season 1, faktisk. Var det der asult person? Visste ikke at du var så ordentlig. Dasken. Morslurp. Ok.
Gammel er du egentlig? Du hadde rett, Aron. Han er ganske morsom. Odin er ganske morsom. Har du OG jeg blir snipet på? Jeg har du OG Skull Trooper? Det er jeg som er heavy, ja. Nei, jeg disser det. Ja, ja. Hva spiller du på? Kostium? Ja, jeg gjør det jeg også, men jeg har ikke så mye settingster. Men du er god. Jeg gjør det. Jeg kan trolle de med at jeg står der. Hvis det er her, ikke. Hvor er det hvis han skulle? Deilig. Deilig! Jeg var litt skjer hvis jeg spurte om det, men... Er du svett? Det er litt sånn det er ikke her. Ja, du kan få den. Skal jeg fly, eller skal vi fly? Ja, jeg mente å fly med kort, kanskje. Late to say now, brother. What? Han stygg, ass. Jeg er trasher enn deg. Det er fire skott. Fordi jeg er heftig. Jeg bare lager en launch med dere. Nei, det har jeg ikke gjort. Jeg er redd for å pike fordi han ene har sniper. Eller to av de har sniper. Har du også sniper? Ja, det har du.
Så er det folk, jeg skal se på kommentarerne nå. Hitta den ene. Det er tre skudd. Det er bak oss, bak oss også. Bare husk på bak oss også. Jeg tror ikke det er noen der, men... Jeg er redd for han ene der med sniperen. Enemy spotted. Hva gjør han? Hittar han en 35? Sorry for tingen jeg sa til deg, det var vennen min. Hva mener du? Halla, sorry. Okay. Du per person? Ok. Jeg ser det. Så bommer jeg på det samme. Hvem er jeg basket egentlig? Det er loot her. Det er mye loot her. Vi må rushe. Åh! Det kunne jeg sagt da! Åh faen, det fitte faen kukket. Revøl! Men du på andre personer som er i gruppa. Herman. Er du Jerbask som er i chatten? Ok, jeg skal ikke banne så mye. Det kan jeg ikke love, fordi det er jeg dårlig på. Jeg pika ikke. Kan du komme prøv å røste meg? Fordi jeg røster. Ja. Alle sammen, gjerne like og abonner, så blir jeg veldig glad. Og Aron, kanalen vår er... Ja. Ja. Jeg setter på public, fordi han der er duden mot øynene. Pa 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 pa. Hvis du bare går i chatten min nå, Aron... Nei, det kan du ikke det. Hallo, Andres. Hei. Ah, han er med Amen og Eirik. Han bare kødder. Ja.
Ja, det är sant. Jag pikar ditt mode. Jag vet inte, jag har gjort den. Ja, men det är en till som ska vara med från streamen. Vänta. Det är en fan. Hallo? Snakker du? Er du ready? Hallo? Er du ready? Hallo? Han snakker jo ikke da, han går bare kick han. Bare kick han snakker ikke. Å, oh, det du kan spille, så spiller jeg om han ass. Folkens, folkens, bare vent litt. Nei, dere kan, du skal spille, dere kan spille du. Bare vent litt, folkens.
Hå? Ja. Jeg skal. Jeg har med resolutions. Du er ikke sjefen? Meeting is worse. Huh?
Skjer med at alle skal ha skilt han? Åh, jeg så den akkurat når jeg gikk inn. Åh, ja, GG. Jeg skal bare leve i den gruppa jeg i. Long got shine on speed that fine with you. Farmen til en trukke dekk og så. Der er det folk som lander nå. Det der ble aldri gjort. Ja, jeg ble aldri gjort det der. Consistent looking 90 is like.
So this involves the pyramid piece. This is why I wouldn't recommend players on PC to be using this tactic, because using the pyramid piece on PC is very, very applicable in terms of coning people to get high ground back. But on console, coning is a thing, but it's not as much of a thing. Like, yes, coning is a thing, but on like PC, it's way easier to cone people. So this is for people who generally don't use cones that much in terms of building and want to get more consistent with their 90s. So yeah, this is why I recommend it on console in general, because it's easier to build on PC than just in fat. So if you're on console, using this tactic will make your building more consistent, and losing the ability to actually cone people isn't going to affect you as much. So basically what you want to do is you want to edit your pyramid piece, and if you do your 90s to the right, then you want to edit off the piece to the left to make your pyramid look like this, right? Like that. But if you edit off your 90s to the left, then you want to make your edit on the right side. So just start with this. So I do my 90s off to the right, so I'm going to make mine look like this. And basically, to do these 90s, all you have to do is, instead of using a ramp, you just use your pyramid piece. And it's way more consistent. It's way more consistent. You literally won't mess up. And you don't even need to place a platform down while you're doing this. Well, if you're doing 90s with a ramp, you need to place that platform down, right? If you're doing with a ramp, you need to place that platform down. All right, guys, so now I'm going to explain why using the pyramid piece to do your 90s is way more consistent than using a ramp. Using a pyramid piece will cause you to turtle 50% less, which is a huge amount. And this is because of its shape. Say you are on the top right of a ramp, right? As you can see, the top right of the pyramid piece dips downwards. If you're on the top right of the ramp and you accidentally place your platform too early or ramp too early, and you're up here when you place your ramp, what's going to happen? You're going to build it above you. Right? Like, as I clearly did right there. But if you're standing right here and you place a pyramid piece down, as you can see, you don't build it above you and you can jump up on top of it, making the area where you can actually Harry Potter yourself only this corner right here. And, like, you don't... It's very, very, very hard to actually do that. So, it just makes building so much more consistent due to the fact that it's actually way harder Harry Potter yourself. So yeah, guys, that's why using the pyramid piece is just way more consistent, because it's just harder to Harry Potter yourself. And due to the fact that you are using a piece that's 50% harder to Harry Potter yourself with, you don't even have to place the platform. What up, everybody? Welcome to Big Dogs TV. My name is Nico. My accent is absolute trash. And today, I'm going to be dropping $1 million. Y'all know where I can find a casino? Casino? A casino. Oh, no. Oh, shit. Sorry about that. I'm sorry. It ain't nothing. It's on Wednesday. Excuse me. Sorry. See you or nothing. No, I wasn't dropping it to get rid of it. Ready? Jump
how to dress. Jo, du ikke mod, fordi du ikke aktiv. Du skriver bare hej i chatten, og så stikker du fra streamen. Jeg gjorde dette mod, fordi du var aktiv. Men nu du ikke aktiv mere. Derfor ødmodder jeg deg. Nå stakk du sikkert fra streamen igjen. Ok, det går helt greit, X-Pen. Det går helt greit. Det var du som valgte å være ikke aktiv. Det var du som valgte å være uaktiv, så du ikke fikk mod. Så ja, det var ditt valg. Du har ikke noen ganger på streamene mine, skal bare være glad at, for at jeg ser på. Skal jeg si det overfor? Fordi jeg har ikke følt med på kanalen din. Derfor. Derfor. Men du kan sikkert få mod. Hvis du vil.
aimbot? Nei, ikke si vi har en aimbot i gamet da. Hvis jeg er en aimbotter. Nei, det var sykt mye luft da.
Oh my god! Ow! Ha bra lyt. Men oh my god. Fy. Fy faen, det er noen fine swaps. Leave me alone.
Det går helt greit.